Tenk på ordet godhet, for det er det vi skal se på nå. I den rekka som ligger foran oss, som heter 'taler'. Godhet er for de fleste av oss et plussord. Hvem er det som ikke ønsker godhet? Det er jo bare godt, sier vi. Likevel så kan ordet for noen ha en type bismak. Ja vel, men hva er den skjulte agendaen? Hva er det av krav og forventninger? Utgangspunktet er at godhet er ikke noe vi skal gjøre for å oppnå. Godhet handler først og fremst om å motta. Eh, Bakteppet for å forstå godhet har vi Gud å gjøre. Den gode Gud, en Gud som lengter etter å demonstrere godhet på ditt og mitt liv. Mange har bilder av Gud som krever, straffer eh, Og så definerer vi også godhet ut fra livets omstendigheter. Gud er god. Av natur er Han god, og Han handler fordi Han er god. Jeg vet ikke helt, tenker du kanskje, når du hører ordene om Guds godhet? Fordi du har erfaringer fra livet, lest i Bibelen, og så blir altså vårt bilde av Guds godhet preget av det. Gud tar oss til Bibelen når han ønsker at vi skal forstå hvem han er. Og gjør ja, Bibelen til utgangspunkt, gir oss det rette bildet også om hvem Gud ønsker å være sin godhet. Og så lærer vi gjennom personer, gjennom hendelser, og nå gjennom en kong David, om hvordan hans liv, med sine oppturer og nedturer, ble nettopp en demonstrasjon av Guds godhet. En erfaring av at Gud er god, og hvor han lengtet å gi deg av sin godhet. I Salme 23, en av de mest kjente salmene, så leser vi om hvordan Gud handler. Eh, Herren er min hyrde, leser vi om. Det betyr at jeg mangler ingenting. For et utgangspunkt for livet og livets utfordringer! En Gud som sørger for oss, en Gud som passer på oss, en Gud som er til stede for oss og gir oss det vi trenger. Deretter så fortsetter salmen med å beskrive hvordan Gud viser sin godhet. Hvordan Han sørger for å hvile, hvordan Han gir nytt liv, og hvordan Han forteller at Han er til stede også i de vanskelige dagene. I dødsskyggens dal frykter jeg ikke for noe ondt fordi du er der. Bare Godhet og miskunnskap skal etterjage meg, alle min livs dager står Det betyr at han ikke bare møter deg i øyeblikket, men han vil etterjage deg med sin godhet fordi han ønsker at du skal erfare godhet. Og Så hopper vi inn i Nytestamentet. Da leser vi om Jesus, som representerer Salme 23, én person. Han gikk rundt og gjorde godt. Han berørte de syke, ga mat til de sultne. Og så får vi en demonstrasjon av Jesus. Han er godhet. Les om de salmer i Johannes' evangelium, kapittel 3, vers 16. For så høyt at Gud elsker verden, at Han ga sin sønn, den enbårne, for at verden som tror på han ikke skal gå for tap. Det er en absolutt godhet. Gud kunne ha sendt en bruksanvisning. Han kunne ha sendt en måte hvor vi skulle erfare det gode liv, istedenfor å komme han sjøl. En kjærlighet uten agenda. Godhet fordi Gud elsker. Skaperen av alle ting demonstrerer godhet, en godhet som er i bevegelse mot deg og meg. Ikke fordi vi fortjener det, men fordi han elsker. Gud elsker fordi han elsker. Gud var den første og mest rauseri giver. Han ga det mest kostbare han hadde, fordi at ingen pris er for høy for at du og jeg skal motta og erfare Guds godhet. Det er perspektiv. Så hva vil det si å ta imot det viktigste for deg og meg? Guds godhet, den kokes ned til dette enkle å få lov til å ta imot det. Han rekker oss. Han sier én ting. Ta imot. Ta imot. Og ut ifra dette får du og meg lov til å erfare Guds godhet. To nøkler. Vend ansiktet mot Gud og gjør deg tilgjengelig for han. Guds godhet er på alle måter en gave. Når du og jeg strekker ut hendene, tar imot, sier takk, så rekker han det oss. I Bibelen leser vi beretningen om en sønn som hadde rotet til livet sitt, men en dag så bestemmer han seg for å gå hjem, og faren får øye på han langt borte, skynder seg imot han for å overøse han med godhet. Sønnen gjorde ingenting, han, annet enn å ta imot. Å ta imot Guds godhet handler om å gjøre seg tilgjengelig. Det er et nøkkelord i forhold til Guds godhet, tilgjengelighet. Velg å ta imot. Konkret i hverdagen så betyr det Jeg kan lese lett si ta deg fem minutters ferier, pauser, time-out. Og så sier du, Gud, hva gjør du nå? Gud, hva rekker du meg som jeg kan få ta imot for de ulike situasjonene? Stol på Guds løfter og Guds ord om hvem Han er, og hvem Han vil være i ditt liv. Hvordan? Jo, ved å lese, ved å ause fra Bibelen. Eh, der får du lov til å ause det Han vil gi deg. Der lyder sannheten på ditt og mitt liv. En sa, sa det sånn 'Når jeg slapp taket i tvilen og vågte å tro det som sto der, ble mitt liv forvandla.' Guds godhet kan du aldri gjøre deg fortjent. Du kan ta imot den. Du og meg når vi vender ansiktet mot han, gjør oss tilgjengelige, for du og meg for hverdagen erfare at han forvandler vår hverdag. Før vi begynner å snakke om å gi godhet videre, er det avgjørende at du og meg får lov til å ta imot. Ta imot det han rekker oss, for nettopp å se våre liv ha betydning for de mange som ennå ikke kjenner han. Gud velsigne deg til å leve Guds rike liv i hans godhet.